For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De reiste fra sted til sted for å tjene til livets opphold. De tre trubadurene var Ture, Erlend og Ivan, og de kalte seg Trubaduris Jordbæris. Til tross for mange ydmygelser på deres vei, var de ukuelige optimister. Bravo! Bravo! Det her var ikke noe skryt av meg. Ikke mye enn akkurat. Åh, hva var vel livet foruten kvinner? Væren her kan ikke bli noen plass. Ja, med unntak av Trondheim, da. For der er jeg fra. Jeg håper jeg henne til neste vår treffe kan. Da jeg bodde der, hadde ikke jeg så mye en gang. Der er det total fattigdom, for der bruker jeg opp alt. Men den svære kirka som brenner opp hele tiden. For en duft. Hun var som en rose. Forresten. Så jeg har hørt at lensherren har mistet kona si, så nå er det enda verre å bo der. Og nå har han pinale lagt ned forbund mot trubaderi også. Men folk påstår at hvis noen kan gjøre lensherren i godt humør, så ligger han for en kjempebelønning! Men det hjelper nok oss nå ettersom det er forbudt å spille der. Og dem som prøver seg, uten hell, høgg lensherren hauet av. Hele tida. Så til Trondheim skal vi nå hvertfall ikke. Ture, hvor skal du den? Trondheim. Hva sa du, sa du? At slik en unnselig by, en så stor og prektig katedral bygget har. Nå, jeg har nå sett dem stør. Og hvilken reisning! Og for et vakkert vær! Nå, det var noe varmere i Sibir. Jeg meg derpå undres, hvordan det slike stenbygninger for trubaduri seg beskaffe kan. Du lurer på hvordan det spiller i Nidaros Mustomus, du. Glem det, Ellen. Det er bare å glemme det. Der kan dere se. Hva var det jeg sa? Trubadura? Den veien! Nei. Dette var værre enn jeg trodde. Dette begynner å minne meg om den gangen jeg var i Sibir. Da holdt jeg på å bli halssukt flere ganger. Men høyet mitt, det passet best der det satt. Ture, hvor skal du den? Nidarosmus Domus. Hva sa du, sa du?
Jeg går. Altså er jeg. Jeg kommer ergo fra. Men hva? Og hvem? Trøndelag. For en akustikk. Nå, kære Gullhår, er du vært i kirken i dag? Ja da, onkel Gussebass. Det er jo ikke stort annet å finne på her i denne lille byen. Inte trubaduri, ikke engang en liten henrettelse, ingenting. Hva skal man bli godt humør av? I København, der kan man... Ja, det er nok humør her. Å, onkel Gussebass. Du må opp med humøret. Du må prøve å komme videre. Både min far og mor, kongen og dronningen... Å, kjære prinsesse Gullhår. Hvor du har lignet på, min kære hustru. Din tante. Sånn er det i Trondheim. Men været er noe fint. Hva sa du, sa du? Meget hårde tider i den mørke middelalder. Vil trubadurene noensinne reise seg? Hva skjedde egentlig i Nidarosmus Domus?
Hvem den forvirrede gamle mannen, og hva gjør han i Trondheim? Og hvorfor holder den mystiske kvinnen i Skottland han under oppsyn? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? For mange ydmygelser på deres vei var de ukuelige optimister. Men lykkes det ikke, venter henrettelsen. I Nidarosmus Domus ser de en ung, lyshåret skjønnhet. Hun var opptatt av en merkelig skikkelse som dukket opp. Noen stor suksess i Nidarosmus Domus gjorde trubadurene for øvrig ikke. Samtidig har en mystisk kvinne i Skottland det travelt med å holde en gammel mann i Trondheim under observasjon i sitt tryllespeil. Hvorfor i all verden gjør hun det? Hva var det jeg sa? Sånn er det i Trondheim. Det går ikke an å røre seg før den blir hevet ut. Nei, vi må komme oss herfra jo før jo heller. Lensherren tror han har all makt. Og det har han. Og får han greie på det her, så ligger vi i tygene. Halshugging har jeg vært med på før. Og sånn er belønninga. Nei, i Sibir. Der var det en som hadde makt der. Jeg husker på en gang, Ture. Hvor skal du den? Lensherren. Hva sa du, sa du? Erlend, du må snakke med en, du som kan å snakke. Ærede herre, vi er omreisende trubadurer, og der har vi uvitenhet er om hvor ut i denne by mån den mektige høyvelbårne, høyedle lensherre, hersker over Trondheim og Nidarosmus Domus sin bolig seg befinner. Han spør om hva lensherren bor igjen. Han bor da erkebispegården. Ergo... nei. Ja. Nei. Ja. Atja! Trøndelag. God dag. Mitt navn er Erlend, og som talsmann for trubadurgruppen Trubaduris Jordbæris ber jeg aller nådigst om tillatelse til... Deres bryster. Han spør om de kan ordne et musikalsk foretrede for hans høyvelbårenhet, lensherren. Hvis dere kan få overtatt lensherren, er det i orden for meg. I motsatt fall kan vi jo hygge oss med en liten henrettelse. Henrettelse? Nei, det blir ikke aktuelt. Det blir ikke aktuelt. Vi kan ikke gå inn. Vi kan ikke. Vi går ikke. Hvor skal den? Inn. Onkel. Onkel. Onkel? Ja, men da, ja, da. Da
prinsesse. Det er noen trubadurer her som vil tale med deg. Hva gjør I her? Ja, men onkel, litt trubaduri kan være godt for ditt humør. Du skal ikke ha noe humør her. Ja, men onkel Gussebass. Erlend. Ærede høyvelbårenhet. Vi er trubaduris, jordbæris, og vi har reist langt og lengre enn langt for å søke stilling som trubadurer for eders høyedle. Og vi vil gjerne få fremføre en sang for eders ekscellense. Ja, referanser. Vi har opptrådt for tsar Nikolai, den andre, av Russland. Og vi har vært hofftrubadura hos han høyedle solkongen og hans hoff i Versailles. Puder og fjes. Og så har vi spilt på festivalen i Roskilde. Festivalen i Roskilde? Å, onkel, vær så snill. La dem få prøvespille. Ja, ja, ja. Spill. 3, 4. Hva sa Fader og hans fader og hans fader, fader, faders far, kan jeg huske denne sang som en gang var fremste trøst for væren sar. De var sinte, de var sure, de gikk alltid i for trange sko, men så høges denne sangen nok en gang, og da falt de helt til ro. Ratska, rotska, Miklagar, Kiev, Moskva, Nostrovia, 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 vodka, edis, fri, kommunista, ha, ha, ha. Ratska, rotska, Miklagar, Kiev, Moskva, Khan var en berømt kar. Han gikk også i for trange sko. Derfor pisket han kvinner, svin og barn. Alt lå øde da han dro. Han var rik, han søkka rik barn, men fant aldri noe sted å bo. Men så sangen nok en gang, og da falt han helt til ro. Ratska, rotska, Miklagar, Kiev, Moskva, Nostrovia, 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 vodka, edis, fri, kommunista, ha, ha, ha. Ratska, rotska, Miklagar, Kiev, Moskva, Nostrovia, hey, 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 hey.
meg. Det var meget hårde tider i den mørke middelalder. Vil trubadurene noensinne reise seg? Hvem kastet trubadurene ut? Hvem er den forvirrede mann, og hva er det han grubler over? Og den sortkledde kvinnen, hva har hun for dem? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? Glansnummer Vodka Edispril, som mildt sagt ikke får lensherren i bedre humør. En mystisk kvinne i Skottland holder en merkelig gammel mann i Trondheim under observasjon i sitt tryllespeil. Hun blir rasende når hun oppdager at han tilfeldigvis møter de tre trubadurene. Hvorfor blir hun det? Sånn er Trondheim. Hvorfor måtte dere absolutt ta den låten? Det var ikke noe heldig valg akkurat. Men i Sibir, der er låten populær der. Alle liker den. De har sans for kultur, dem. Ja, det sa han Vladimir også den gangen vi var på tur oppover Volga i Kalmar. Jeg vil ta henne med på en tur på Nidelven i måneskinn. Hva sa du, sa du? Jeg kom akkurat på at lensherren bor der. Vi vet det! Sånn er de alle i Trondheim. Så dere oppsynet til lensherren? Han var helt knallrev i trynet. Vi klarte i hvert fall ikke å gjøre den i godt humør. Så belønningen vår blir garantert halshugging. Om 10 sekunder er hele livgarden her, med fotlenka, brennjern, tomsokka, tommeskrua, piska og salt for å strø sårene. Nei, vi må komme oss herfra jo før, jo heller. For noen bryster, og for en vakker munn. Kan vi ikke få trubaduri på min fødselsdag? Det kommer ikke på tale. Inte trubaduri. Ingen henrettelse. Å, jeg kjeder meg. Nok er nok. Man kan da ikke ha en henrettelse så tett på din fødselsdag. Ja, men da vil jeg ha de tre trubadurene på min fødselsdag. Rom-hutan-dutan-dei. Jeg vil ha de tre trubadurene på min fødselsdag. Jeg vil. Jeg vil. Hva var det jeg sa? Hva sa jeg sa? Vi må komme oss herfra jo før, jo heller! Hallo! Dere får spille på fødselsdagen min i morgen aften. Men spill noe fint. Ellers... For et vakkert hår. Jo. Ja.
Hvorfor skal vi bestandig bo på de billigste hotellene? Det her var ikke mye å skryte av, nei. Ikke mye ny akkurat. Hva skal vi egentlig spille for å få lensherren i godt humør? Den likte den ikke. Og ikke likte den. Da liker den ikke den. Hva med... En... Nei, da må vi spille noe... Nytt. Klassisk. Klassisk, ja! Klassisk. Jeg må aldri noensinne ut i kommersiell musikkledesvill. Ja, men Erlend, tenk på mulighetene. Det må bli over mitt korpus, Mortem. Ja, men bare en liten... En liten... Menuett. Menuett? Å få opptreffet prinsessa må vel være en menuett verdt. Hva, Erlend? Ja, vel da. Men det ultrarent låte skal. På vegne av meg selv og min onkel, lensherren, har jeg den glede å få presentere dere for den kjente trubadurgruppen, Trubaduris Jorbæris, som har opptrådt hos tsar Nikolai den andre av Russland. Har vært hoffmusiker hos Solkongen og hans hoff i Versailles. Og de har hatt stor suksess på festivalen i Roskilde. Langt imot nord har vi funnet et sted, der hvor vår Herre lar sjelen få fred. Fred til å sanse den prakt vi har sett, hyllest vi gir med en menuett. Trondheim er navnet som byen har fått, og kirken med spire den ruver så flott. Mot lyseblå himmel og glittrende fjord er Trondheim det fineste stedet på jord. Trondheim er navnet som byen har fått, og kirken med spire den ruver så flott. Mot lyseblå himmel og glittrende fjord er Trondheim det fineste stedet på jord. Bravo! Eders kongelige høyhet, eders høyvelbårne ekscellense, mine damer og herrer, takk, takk og atter takk. Det var nok kun en ringemelodi som tilfeldigvis rant meg i hu i anledning dagen.
Ja! Ja! Det kunne en gang imellom skimtes lyspunkter i den mørke middelalder. Hvilken belønning kan ventes, trubaduren? Hva er det for et mystisk motiv på Erlends amulett? Hvorfor har amuletten satt tanker i sving hos trollmannen? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? Vi provianterte i Nizhny Novgorod. Det var der jeg traff tatarpiken Natalia. Natasha? Natasha, ja. Første natta sov vi utendørs ved bålet. Det var en 20, 30, nei, 40 kuldegrader. 50 kuldegrader, ja. Bålet slukna. Ulvene begynner å denke seg. Vi må trekke oss tilbake. Olga, Olga. Ja, en Vladimir han trakk seg så mye tilbake at jeg så ikke mer til henne. Det var minst 50 ulver! 100. 200. 200 ulver, ja! For et temperament. Ja, de var så tullet at jeg skulle mest til å bli nervøs selv. Og tror dere jeg tok dem? Ja! Åh, Volga! Ja. Nei. Natasha! Sug opp, sug av! Thank you.
prinsesse Gullhår. Dostrovja. Oi! Den mørke middelalder var full av symboler og mystikk. Gir trollmannens skisser noe svar? Hva har skjedd med prinsesse Gullhår? Hvordan kan en heks komme fra Skottland til Trondheim gjennom et speil? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er nå i Trondheim, hvor det sies at en stor belønning venter dem som klarer å få byens lensherre i godt humør. Lykkes det ikke, venter henrettelsen. Samtidig har den onde heksen i Skottland oppdaget at trubadurene tilfeldigvis har truffet en forvirret gammel trollmann. Forbindelsene mellom trollmannen og den ene trubaduren Erlend representerer tydeligvis en fare for henne, og hun har derfor reist til Trondheim gjennom sitt tryllespeil. I trollmannens verksted får hun visshet for sine verste anelser. Og ved hjelp av sine heksekunster forsøker hun å skape et kjærlighetsforhold mellom den vakre prinsesse Gullhår og trubaduren Erlend. Lensherren tar det unge paret på fersken, og så er helvete løs. Ha ha ha!
Hvor er Erlend? Han bruker bestandig å komme tilbake til rett tid. Han bruker aldri å være bort så lenge. Åh, vodka. Åh. Jeg ble på fersken tatt. Nå, var det nå? Det var vel som vanlig, he? Fortell. Jeg ble på fersken tatt. Hva sa du? Hva vil din mor og far, kongen og dronningen, si til dine usømmelige og forkastelige adferd? En prinsesse og en usøl troubadour? Det galskap. Har du forstått? Ja, kjære onkel. Kan jeg få lov til å gå på mitt kammer og angre? Ja. Hva vil almuen si? Og hva vil min svoger og kongen si? Hva med meg da? Hva vil de si? Kvinnen må ei mot si mannen. Alle vil seg slå for pennen. Og hva vil almuen si? Hva vil de si? Nok er nok. Hurren huttan duttan deg. Nok er nok. Det kan da ikke være slik. Nok er nok. Hurren huttan duttan deg. Nok er nok. Det kan da ikke vær slik. Skal lykkelig en kvinne råde, hva med mannen da? Det ikke alltid nok at man skal angre. Trubadurer har ei rang, nei, ingen rang. En hva må da vite man på trubadurer ei kan lide. Trubadurer har ei skam, nei, ingen skam. Nok er nok. Hurrum huttan duttan dei. Nok er nok. Det kan da ikke være slik. Nok er nok. Hurrum huttan duttan dei. Nok er nok. Det kan da ikke være slik. En mann kan bare være mann. Han bestemme skal han selv. Du har slik, da vil mannen bli glad og blid, frank og fri. Hønene ville synge høyt i ski, og jeg ville vært så glad. En gang i tiden var det alltid slik, dejlig var den himmelblå. Man kunne gøre at hvis man var rik, gide kunne vært slik nå, ja. Sangen svinger ikke nå, ja. Men verden nå ikke slik. Nok er nok. Hurrum huttan duttan dei. Nok er nok. Det kan da ikke være slik. Nok er nok. Hurrum huttan duttan dei. Nok er nok. Det kan da ikke være slik. Nok er nok. Hurrum huttan duttan dei. Trubaduren må dø. Halshugg ham. For gode råd, din pinlige situasjon, jeg lutter øre vil være. Vi ser at den er gærlig med ørene, den lutter. Ja, og så? Jeg sang kun en ringesang for den. Skjønner du, omfru? Ja, men da ble det vel som vanlig, da, hæ? Fortell! Er noe gærlig, eller? Jeg ble på fersken tatt av lensherren. Ble du tatt på fersken av
Av lensherren? Ja, men sånn blir jo halssugt for! Halssugt? Hæ? Krise, det krise. Krise, kjempekrise. Krise, for en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Krise. Hva gjør vi nå? Krise. Hva skal vi gjøre nå? Hvem kunne tenke seg at dette skulle hende meg? Hva gjør vi nå? Krise. Gi meg et våk. Det krise nå, og det bør du forstå. Hør her. Hva? Hør her. Det står en kvinne bak en hver mann. Du må kjenne et bruke forstand. Ikke mist hodet. Du må styre din trang. Men for all det, holde til din rang. Din egen rang. Krise. Krise. For en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Det krise nå. Erlend, du må gjemme deg. Flykt. Den mørke middelalder ble mørkere og mørkere. Hvor gikk prinsesse Gullhår? Hvorfor så ikke hun den mystiske personen i trappen? Og hva gjorde han der? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? Krise, det krise. Krise, kjempekrise. Krise, for en krise. Det krise nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Krise. Hva gjør vi nå? Krise. Hva skal vi gjøre nå? Hvem kunne tenke seg at dette skulle hende meg? Hva gjør vi nå? Krise. Gi meg et våk. Det krise nå, og det bør du forstå. Hør her. Hva? Hør her.
Det står en kvinne bak en hver mann. Du må kjenne etter, bruke forstand. Ikke mist hodet, du må styre din trang. Men for all det, hold deg til din rang, din egen rang. Det krisen nå, og gode råd dyrere enn dyrt. Det krisen nå. Erlend, du må gjemme deg. Flykt. Den mørke middelalder ble mørkere og mørkere. Hvor gikk prinsesse Gullhår? Hvorfor så ikke hun den mystiske personen i trappen? Og hva gjorde han der? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode? For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er nå i Trondheim, hvor det sies at en stor belønning venter dem som klarer å få byens lensherre i godt humør. Men den ene trubaduren, Erlend, har gjort lensherren i særdeles dårlig humør ved å gjøre kur til hans niese. Den unge, vakre prinsesse Gullhår. Erlend har flyktet i panikk, dømt som han er til halshugging av lensherren. Den onde heksen, som nå er ankommet Trondheim fra Skottland, har tydeligvis satt det hele i scene ved hjelp av sine heksekunster. Hun har gjenkjent den unge trubaduren, og ønsker av all makt at han ikke møter den gode trollmannen igjen.
Hvorfor det? Hva gjør jeg her? Hvor går jeg hen? Har jeg en rot? Har jeg en venn? Finns det en by jeg kan kalle min? München, Milano, Greenwich, Chicago, Bern og Berlin. En by i Belgia. Jeg går i ring. Jeg går i ring. Kanskje vi kunne... Nei vel. Ja, men... Nei vel. Belønningen som folk snakker om. I hele hole er den forbannede knekt. Når jeg får fatt hjem, skal den halshugges og piskes og rulles i brennende kjær og hønsefjær. Og så skal den stå satt i sårene. Hvordan skal nå Ivan og Ture klare seg? Uten meg? Tenk at Nidelven så stille renne kan, og allikevel så. Syng for meg. Ja, jeg kan synge en sang som jeg tror min mor sang for meg. Men det er så lenge siden at jeg ei all lyrikken rinner kan. Det gjør da slett ikke noe. On the banks of Loch Lomond, mama said to me,
If you ever meet a sweet girl of good family, then tell her you're good and you know what to do. 'Cause the sun never goes down on someone like you. Erlend! Lensherren er på jakt etter dere! Ture! Hva skal vi gjøre? Du ser da så rar ut. Er noe galt, eller? Bekymre deg ei. Alt vil ordne seg. Er noe galt, eller? Er noe galt, eller? Aha! Hvordan blir min belønning som folk snakker om at får, hvis vi får deg i godt humør? Hva var det jeg sa? Hva sa jeg seg? Trondheim, det er byen sin det. Vi skulle aldri ha kommet hit. Det var ikke for ikke at jeg flyttet herifra eller da. Den mørke middelalder ble mørkere, mørkere og mørkere. Er det i det hele tatt utlovet en belønning for å få lensherren i godt humør, eller er det bare noe folk sier? Hvordan kan det være bilder i heksens speil? Har trollmannen endelig fått sin hukommelse tilbake? Vil Erlend overleve neste episode? Og hvordan er teksten på On the Banks of Loch Lomond egentlig? Får vi svar på noe av alt dette i neste episode.
For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. De er dømt til døden av lensherren i Trondheim, fordi trubaduren Erlend har gjort kur til den vakre prinsesse Gullhår. Alt dette er satt i scene av den onde heksen, som desperat har forsøkt å forhindre sin erkefiende, den gode trollmannen, i å få sin hukommelse tilbake. Mange år tidligere beseiret hun ham, og pådro ham hukommelsestap. Hun tok hans slott i besittelse, drepte hans kone og kastet deres lille sønn i elven. Siden holdt hun ham under konstant observasjon i sitt tryllespeil. I mange år har hun trodd at trollmannens sønn var død, men har til sin redsel oppdaget at han lever og har kommet til Trondheim som fattig trubadur. Den gode trollmannen har funnet tilbake til sin hukommelse og konstatert at han egentlig er jarlen av Skottland. Og hva verre er, han klarte i sin forvirring å finne det middelet som for alltid skal frata den onde heksen hennes makt. Hva kommer hun til å gjøre nå? Ja, så dette. Dette er din far. Pappa? Nå, humre på topp til deg. Hvordan var det med den belønningen? Hva sa du, sa du? Er det noe gærlig med prinsessa? Mener du at jeg er forheksa? Ja. Ja, men, hva med Erling da, da? Og så kastet heksen deg i elven. Ja, hvordan du har kommet deg hit er for meg en gåte. Og hun drepte din mor. Pappa, du husker ikke teksten på den sangen som mamma pleide å synge? Den How are a creature of a ganger to a Peter spell a jump like a kangaroo. Nei, den husker jeg ikke. Musikk var aldri min sterke side. Efter min hustrus død. Jeg har jo ansvaret for prinsesse Gullhår. Å være formynder er jo ikke alltid så lett. Så det er et stort ansvar. Å være eller ikke være, det er det som betyr noe. Ja, det sier noe. Bruker dere gardiner i Skottland? Ja, og så sa jeg at jeg var så imponert over været her i Trøndelag. Ja, og akustikken i Nidarosmus Domus, den... Kirkebyggingen blir uforholdsmessig dyr. Ja, men har dere ikke anbud på arbeidene? Jo. Men det er disse tilleggsarbeidene som aldri tar slutt. Mine kære herskaper, på en dag som denne er det for meg en stor glede å kunne proklamere for dere giftemål mellom min niese, prinsesse Gullhår, datter av hans majestæt, kong Henrik, og hans gemalinde, dronning Margrethe av Danmark, og søn af min gode ven, jarlen af Skotland. Denne brave, kultiveret og charmerende unge mand, Erlend. Det blir lysning i Nidarosmus Domus i morgen. Det unge par lever.
Hipp, hipp, hipp! Hurra! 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 Synes du kjolen skal ha blonder oppe eller nede? Nidaros Domus vil fullstappet være. Og soverommet skal være rosa. Og vognen skal av 12 hvite hester trekkes. Hvilken farve skal du ha på skjørtet? Og så skal vi ha 6 barn, 5 piker og 1 gutt. Vår eldste sønn skal i sin fars fotspor følge. Sa du? Kan ikke Erlend være trubadur mer enn da? Nei. Blir vi ikke slått rider av vi da? Og ikke hoftrubadur da? Hva med belønninga? Ivan. Får vi ikke opptre i Nidaros Domus vi da? Blir jeg aldri berømt av da? Og hva med Erlend? Får du ikke se igjen han ved da? Nei. Da er det bare oss to igjen da. Ja. Da er bandet oppløst da. Ja.
For mange, mange år siden, i den mørke middelalder, levde et lite orkester i dyp, dyp fattigdom. I Trondheim er de blitt virvlet inn i et sant eventyr. Først har de vært dømt til halshugging av lensherren, fordi den ene trubaduren, Erlend, gjorde kur til hans niese, den vakre prinsesse Gullhår. Men til alles overraskelse har det vist seg at Erlend er sønn av den merkelige trollmannen, som viser seg å være jarlen av Skottland, og trubaduren er dermed en rik prins. Trollmannen har til og med klart å finne det middel som for alltid skal frata den onde heksen hennes makt. Men heksen har oppdaget dette, og er nå på vei for å ødelegge heksemiddelet. I erkebispegården planlegges det bryllup mellom prinsesse Gullhår og prins Erlend. Ture og Ivan er sønderknuste over tapet av sin gode venn, og over at trubaduris jordbæris er oppløst. Det lyses til bryllup for hennes kongelige høyhet, prinsesse Margrethe Ulrike Ane Gullhår av Danmark-Norge, og prins Erlend McIntosh den tredje av Skottland. Kjære venn, lov meg nå endelig at du kommer og besøker meg på mitt slott, når jeg bare får ordnet opp med den onde heksen. Ta gjerne med deg hele hoffet. Jeg har rikelig med plass. Selvfølgelig. Det skal være meg en usøkt fornøyelse. Mine venner, på anmodning fra meg har kongen i statsråd i dag gitt sin godkendelse til at Glenfiddich og Trondheim per dato erklæres som venskapsbyer. Gud bevare kongen. Skål. Tar du oss igjen? Hvor kan vi dra hen? Nidarosmus, domus, farvel. En gang trubadur. Alltid trubadur. Det var drømmen som forsvann. Nå må vi to gå alene. Kun minner er igjen. Trubadur! Alltid trubadur!
Rovja! Katorska er det på nu majo som min salige farfarfarsa. Rovja! Hey! Hun var som en smaragd. Og hennes øyne. Hva var det jeg sa? Trondheim, det er byen sin. Men rik var det ikke, nei. Se her. Den herren kommer vi hverken til Paris eller London med. Du, Ture. Hvor skal du den? London. Hva sa du, sa du? Han sa London. Hva var det du sa, sa du? Sa London, sa du? Yes. Dette var historien om hvordan den kjente Stamp Stamp ble til. Låten ble en stor hit i London og skulle senere gå over i verdenshistorien som den første spede spire til det vi i dag kjenner som ekte rockemusikk.